Ja, takk og lov, Jan. Jeg satt og grunnet litt på Jakobs brev. Jeg kan ikke huske at vi har vært inne på det før. Eller? Men i hvert fall så satt jeg og grunnet litt på det i dag i ledig stunder, og tenkte at dette merkelige brevet, som det er få som taler noe særlig fra og om, kunne vi ha tatt for oss. Jeg har sett litt på den historiske oppbyggingen, så får vi etter hvert gå gjennom brevet, og så se på de dype åndelige sannhetene som det bærer frem, til tross for at mange ting der er lett å misforstå. For Jakobs brev, det hadde en trang fødsel, men Jakob han skriver i sitt første vers at Jakob Guds og den Herre Jesu Kristi tjener. Det er adressert til de 12 stammer som er spredt omkring i landet, og det er det jo flere brev i Bibelen som er. Peter skrev jo også til de. Og hebreerbrevet er jo til hebreerne, selvsagt, og det er jo Abrahams etterkommere, Abraham, Isak og Jakob. Så mange brev har den vinklingen, selv om alt Guds ord er for alt Guds folk, så har det en vinkling og en ordlyd og en, skal si, en argumentasjon som går spesielt på de som kommer fra loven og som hadde loven. Så når han skriver det, så skriver han Jakob, Guds og den Herre Jesu Kristi tjener. Og ordet tjener her i grunnteksten er jo duolos, som vi har vært inne på mange av duolos, som betyr slave. Hvem er i endetiden den tro og kloke tjener? Da står det duolos, som betyr en slave. Og det er et veldig sterkt uttrykk. Og det er egne ord for tjener i sin alminnelighet, men duolos, da er du ingen tjener, sånn som vi tenker på det. Da er du regelrett en ulønnet slave uten noen lønnsbetingelser, uten noe som helst. Og så når Jakob skriver det, så skriver han det da, som han sier, som en slave, som er slavebundet til det som Herren vil at han skal gjøre. Så la oss ha det for oss. Men det hadde en trang fødsel, og det var vanskelig for de som skulle fastsette Bibelens kanon, altså Bibelens, de kanoniserte skriftene, de 66 skriftene, og de 27 og de 39 det gamle, 27 det nye, så var det vanskelig og uenig om hvem som skulle være med det. Og selv Luther ville ikke at Jakobs brev skulle være med i Bibelen. Han mente det var uevangelisk. Bare to ganger Jesu navn nevnt, blant annet i det første verset der som jeg leste her. Så han mener at det er et brev som ikke i det hele tatt beskriver Golgata og Jesu lidelse og død og oppstandelse, har ikke noen plass i det nye testamentet. Så han mente at det kunne umulig ligge noe apostolisk forfatterskap bak et slikt brev. Men nå var det jo veldig mange andre ting som Luther tok feil i. Men det som Luther nevner, jeg bare så på Luthers argumentasjon, og han nevner blant annet det som vi leser Jakob 1:25. Og da, hvis vi leser sammenhengen der, selve konteksten i det, så skjønner vi at det er loven han skriver om, for da skriver han, men den som skuer inn i frihetens fullkomne lov, og holder ved med det, så han ikke blir en glemsom hører, men gjerningens hører, han skal være salig i sin gjerning. Tal så gjør så som de som skal dømmes etter frihetens lov. Ja. Jo. Hvis loven i det gamle testamentet er frihetens lov, så kan man jo forstå at Luther, hvis den ikke tenker med tunga rett i munnen, og en rett måte, så kan man skjønne at han ikke ønsker å ha det. Men når Jakob da blant annet tar frem at vis meg din tro uten gjerninger, for en tro uten gjerninger er en død tro, så skal jeg vise deg min tro av mine gjerninger, så bryter det veldig mye med vår tanke på den frie nåde, som er uavhengig av våre egne prestasjoner og gjerninger. Så på den måten så kan man forstå det, men hvis man tar det på en annen måte, så er loven frihetens fullkomne lov. For grunnen til at du og meg kan sitte her i dag er fri. Sang vi ikke noe om dette? Fri. Alt dette. Så at vi kan sitte her fri, er jo nettopp fordi det var en lov. Som Jesus holdt. Og som Bibelen sier at vi holdt den. Vi alle sammen som sitter her holdt loven. For hans rettferdige gjerning er blitt til livsens rettferdiggjørelse for alle mennesker som er utvalgt i ham. Så når han holdt loven, så holdt vi loven. Så derfor så kan man si, på den bakgrunnen så er også gamle testamentet, eller loven,
Det er frihetens fullkomne lov. Men Paulus, han går jo i en annen retning. Det vil si, det er ikke en annen retning. Bibelen strider ikke mot hverandre. Men han beskriver loven som noe trelldom, ikke noe frihet, men som er noe som vi holdes i varetekt under loven, og han sier vi er døde under loven, at den fremkaller Guds vrede, loven fremkaller Guds vrede, ikke noe særlig herlig Kristusliv. For i Galaterbrevet så skriver Paulus i det tredje kapittel og 23-26 vers, men før troen kom, ble vi holdt innestengt i varetekt under loven, til den tro som skulle åpenbares. Så er da loven blitt vår tuktemester til Kristus, for at vi skulle bli rettferdiggjort av tro. Men efter at troen er kommet, er vi ikke lenger under tuktemesteren. Alle er da jo Guds barn ved troen på Kristus Jesus. Så Paulus til synlandet går jo rett imot det som Jakob skriver, hvis det ikke er fordi at de allikevel tenker likt, men bare beskriver det på hver sin måte, og beskriver hva vi har i Kristus, og ikke hva vi kan oppnå i vår egen kraft. Når det står, når han skriver til Galaterne at troen er blitt vår, at loven er blitt vår tuktemester til Kristus, så har vi jo vært inne på før at det er jo en fullstendig feil oversettelse. Den riktige oversettelse er troen er blitt vår, at loven er blitt vår tuktemester inntil Kristus. Men når Kristus kom, så har vi ikke lenger den tuktemester som er det loven. Derfor er en av de sangene vi synger ikke helt 100% bibelsk. En gang ble jeg tuktet av loven og skremt. Jeg så all min synd i et speil. Det er ikke en evangelisk tanke. Den må vi stryke. Ja, det kommer som sagt an på i alle sånne ting. Hva man legger i det, og hva man legger som bakgrunn og underliggende stoff for det. Men lovens tid er forbi. Han skriver Galaterbrevet når det ble lest her, vet du, til frihet. Har Kristus frigjort oss, altså det femte kapitlet, la oss derfor stå fast, og ikke atter la oss legge inn under loven, som han kaller trelldommens åk. For han sier, de som vil la seg omskjære, de vil Kristus intet gagne. Han sier, de som lar seg omskjære, de er skyldige til å holde hele loven. Han sier, de som legger seg inn under omskjærelse, de legger seg inn under lovens forbannelse. Sånn er det. Og i Romerbrevet 4:15 sier Paulus, for loven virker vrede, men hvor det ingen lov er det heller ikke noen overtredelse. Så når vi, hvis vi synder i det nye testamentet, hvor loven ikke gjelder oss, så synder vi ikke, da er det ikke en overtredelse av loven. Det er ikke det som blir syndestraff for at du overtrådte loven, men du overtrådte din kjærlighet til Jesus. Det er ikke, vårt liv med Gud er ikke lenger regulert av to svære steintavler, men det er skrevet i vårt hjerte, med, innskrevet med en kjærlighet. Det er en Kristi brev, som er innskrevet, skriver han i 2. Korinther 3. kapittel. Så i Rombrevet 7, vers 10 og 11, så skriver han, «Jeg derimot døde, og budet som var til liv, det ble funnet å være meg til død, for synden tok anledning av budet og dåret og drepte meg ved det.» Så det er han sier rett og slett at loven gjorde Paulus oppmerksom på hva som var synd. For hvis det ikke hadde vært om lov, så hadde han ikke visst at han hadde gjort noe galt i det hele tatt. Bortsett fra det som han skriver i Rombrev 2, da, om samvittigheten, som er en helt annen side. Men han hadde, samvittigheten er ikke noen sikker målbærer av hva som er rett og galt. Samvittigheten er ikke noe finjustert instrument. En sønn til noen kannibaler som kommer hjem til foreldrene sine med gode fleskesteik av en eller annen misjonær han har slaktet, han føler sikkert veldig god samvittighet for at han hedrer sin far og mor ved sånn et herremåltid. En indrefilet av misjonæren, eller barna. For han er lært opp til en helt annen måte å tenke på. Så du kan si at samvittighet, det er noe veldig tøyelig. De har god samvittighet. I alle kirker bærer de barna frem til dåpen, så reiser de hjem og holder selskapet den beste samvittighet av verden, og har vi gjort det som skal gjøres. Så det eneste som kan gi samvittigheten en pålitelig dommer i livet, det er hvis den justeres etter Guds ord. Hvis vår samvittighet, der står jo enda til loven, den kunne ikke gjøre folk fullkomne etter samvittigheten, skriver Paulus til Hebreerbrevet. Men disse gamle kirkefedrene i tur og orden,
de anerkjente ikke Jakobs brev. Så det var langt ut i det fjerde og femte århundre at de kunne tenke seg noen få av dem, blant annet Tertullian, anerkjente jo ikke selvsagt Jakobs brev. Og det kan man jo forstå, han var jo kirkefader og oppfinner av treenighetslæren, for en stor del. Og at han ikke likte Jakob som skriver at... Jakob skriver jo til disse jødene, til de adspredte 12 stammene, så skriver han til, du tror at Gud er en. Du gjør vel i det, sa han. Du gjør vel i det, det tror jævlen også på. Så Tertullian likte nok ikke å bli minnet på at Gud er en, som er den jødiske skjema, eller det Israels folks skjema, som er deres troesartikkel nummer 1. Hør, o Israel, Herren din Gud, Herren er en. Du skal ikke ha andre guder enn meg, du skal elske Herren og alt ditt hjerte, all din sjel. Det gis ikke rom for noen andre og tredje person. Det er bare en, og det er Jehova, det er den israelske skjema. Så sånn er det. Men man kan stille seg det spørsmålet om kirkefeder og ikke kirkefeder. Det er ikke de som bestemmer hva vi skal tro på i hvert fall. Det har i hvert fall ikke vært det inntil i dag. Augustin, han var den første som ga offentlig uttrykk for at han anerkjente det brevet. Så vet vi det. Det var bare litt historisk. Hvem er så denne Jakob, som ganske enkelt altså kaller seg Jesu Kristi Duolos? Duolos. Slav, han sier i det første verset, legg merke det bare en liten hemmelighet her. Jakob, Guds og den herre Jesu Kristi slave. Veldig fint. For Bibelen sier nemlig du kan ikke tjene to herrer. Så hvis dette var to herrer, så er Jakob allerede i første vers ut på ville veier. Ja. Forstår du? Det betyr at Gud og den herre Jesus er det en og samme. For det går ikke an å være duolos, slave for to. Det er kun for en. Det lærer Bibelen både gamle og det nye testamentet. Så la oss ta det med oss. Sånn er det. En duolos er skrevet her, for jeg slo opp i forklaringen til dette ordet, duolos. Altså en slave. Det betyr noen absolutte ting. Det betyr absolutt lydighet, og du avsier deg alle personlige rettigheter, og du eies av eieren. Du eies ikke bare i arbeidstida, at min sjef eier meg 8 timer om dagen, eller så mange timer i uka. Det er ikke sånn, men du eies hele tiden uavbrutt. Det er den absolutte lydigheten. Det innebærer absolutt ydmyghet, altså overhovedet ikke å tenke på seg selv og sine egne rettigheter, bare på sine plikter. Du tenker overhovedet ikke at som duolos har jeg rettigheter, du tenker kun på at som duolos har jeg plikter. Og bare den som 100% tjener en herre kan kalles en duolos. Og vi har en del av de i Bibelen, og jeg vil bare få at vi skal skjønne at Bibelen legger det målet på de som skal være Herrens tjenere, at de må være duolos tjenere. De må være altså slaver. Det er ikke noe å være innenom, liksom på en søndag formiddag, preke i kirka og så leve som du vil ellers. Det er noe som du må leve for. Det betyr absolutt lojalitet. Alt det han gjør, det gjør han for Gud. Ingen lønnsavtaler, ingen tariffavtaler, ingenting som har med egen fortjeneste å gjøre. Ingen lojalitet overfor noen andre enn sin egen herre. Om andre kommer og vil ta og stjele noe av din tid, disponere noe av din tid, som du da må ta av den tiden du skulle ha brukt på å tjene Herren, så bruker du det på andre ting, da er du rett og slett ikke en duolos. Da kan du være en tjener som er engasjert på deltid, eller på visse lønnsbetingelser, visse arbeidsvilkår og så videre, hvis det finnes noe sånt. Men i Bibelen er ikke det som preger de som tjente Gud, hverken i det gamle eller nye testamentet. De var det som kalles duolos. Du finner det både i det gamle og det nye testamentet. Så det har en viss stolthet over seg, for de som var i det nye testamentet duolos, de kunne sammenligne seg med de ypperste av Herrens tjenere i det gamle testamentet. Og det er jo vi som nardusfolk veldig opptatt med. Det er å se den rekkefølgen som vi har. Vi kommer ikke til møte med bare et lite syltynt nytestament i lomma, men de aller fleste kommer med hele Bibelen, fordi at det er ikke i vår oppfatning noe skille mellom det gamle og det nye testamentet.
i så måte at det en Gud og en betingelse i det gamle, en annen i det nye. Hele Bibelen har 8 frelsestidsutholdninger som går på tvers av de to testamentene. Vi har den samme Gud i to testamenter, og den samme Gud som krever absolutt lojalitet, absolutt lydighet. Det ikke noe som forbeholdt bare de gamle, men vi står i en stolt rekkefølge av de som vi finner om troens menn og kvinner, som jeg oppnevnt noen av de hebrevrevet, det 11. kapitlet. Så, la meg bare sitere noen jeg tok det ut ifra dataen i dag. I 1. kongebok 8:22, da har vi Salomo trådte frem for Herrens alter midt foran hele Israels menighet, og brette ut sine hender mot himlen og sa, Herre Israels Gud, der ikke noen Gud som du, hverken i himmelen der oppe, eller på jorden her nede, du som holder din pakt og bevarer din miskunnhet mot dine dulos, når de vandrer for ditt åsyn av alt sitt hjerte. Du som bevarer din pakt og din miskunnhet mot dine tjenere, der det også det omtalt som slaver. Første kongebok 8, vers 53, for du har det som sier der, Som skriver der i første kongebok, så sier forfatteren, for du har utskilt dem, altså Israels folk, fra alle jordens folk, så de skal være din arv, således som du sa ved din slave Moses, da du førte våre fedre ut av Egypten, Herre, Herre. Han sier hele Israel ble ledet av en slave, en Guds slave. Han hadde ingen egen interesse, ingen som helst slags lojalitet, om for noen, farao eller noen, men bare for Jehova alene. I Daniel 9, kapittel 11, vers, men hele Israel overtrådte din lov og vek av fra deg og hørte ikke på din røst. Derfor ble den utøst over oss, den forbannelse som man hadde svoret å sende, og som står skrevet i Mose, Guds slaves lov. For vi hadde alle syndet mot ham. De passer på å få med dette. Kunne ikke bare skrive i Mos lov, men de skriver altså gang på gang slave. De vil ha det frem at disse slave som ikke hadde noen som helst egenvilje. Malakias 4:4, kom i hu Mose, min slaves lov. Hvorfor må Malakias dra med det med slave? Jeg tror derfor, siterer jeg skriften, kontakt mange, mange flere, ta på et par, tre stykker til, men det for å vise at vi i en stolt rekkefølge, hvor vi skal sitte til bords sammen med disse menneskene som var slaver, og vi må kunne redegjøre for vårt tjenesteforhold til Jehova Gud. Josva 24, vers 29. Noen tid efter dette døde Josva, Nuns sønn, Herrens slave, 110 år gammel. Han døde 110 år gammel, og når han døde så sier han, velg i dag hvem dere vil tjene, jeg og mitt hus vil være slaver under Herren. Vi vil være slaver under Herren. Det er ganske sterke ord. 4. Mosebok 14:24, da har du kompanjongen til Josva, som jo heter Kaleb. Der står, men min tjener Kaleb, han snakker om det i motsetning til de 10 speiderne som ga opp før de hadde begynt, så sier han, men min tjener Kaleb, fordi det var en annen ånd i ham, og han trolig fulgte meg, så vil jeg føre han inn i det land han har vært i, og hans ett skal eie det. Han sier, men min slave Kaleb. Det ikke verst å få denne titlen. Hvor mange tror du som kan med rette bære en sånn titel i dag? Jeg føler meg absolutt selvsagt uverdig til det, og kanskje vi aldri gjør det. Men Bibelen nevner det altså både i gamle nyttestamentet igjen og igjen, at det går an å leve i et fullstendig slaveforhold, at man ikke kjøper avbetaling, så en eller annen religiøs bank eier litt av det, mens Herren holder på å betale avdrag på det. Du har kjøpt cash kontant, med hud og hår, med ånd og sjel og legeme. Sånn er det. I 5. Mosebok 9, vers 27, kom i hu dine slaver, Abraham, Isak og Jakob. De 3 patriarkene var altså slaver. Ja.
I Jobb 1,8, da sa Herren til Satan, har du gitt akt på min slave Jobb? For det er ingen på jorden som han, en ulastelig og rettskaffen mann, som frykter Gud og viker ifra det onde. Et par ord til. Esaias 20, vers 3. Da sa Herren, like som min slave Esaias, har gått naken og barfotet nu i 3 år, og har vært et tegn og et varsel om Etiopia og Egypten. Ja, skal du få en predikant til å gå naken og barbeint i 3 år, så må han være slave, eller så hadde han ikke gjort det. Og når han sier til Esaias, Esaias, gå og gifte med en horkvinne, og når hun får disse barna sine, så sett på henne noen navn som aldri tidligere har vært i folkeregister. Sett på henne Al-Babas-Hash og alt. Altså, snart bytte, snart håp. Det er jo klart at du hadde aldri satt noe sånt navn på noe som helst. I dag hadde vi ikke hatt lov å kalle noe sånt da, men de var slaver. Amos 3,7, for Herren Israels Gud, hør nå, Amos 3,7, et ord som vi ofte liker å sitere, for Herren Israels Gud lar ikke noe, gjør ikke noe, uten at han åpenbart sitt lønnlige råd for sine hellige slaver, profetene. Han sier de lønnlige tingene som Gud planlegger, de åpenbarer han for sine slaver. De som 100% er lojal, 100% lydig, og så videre. Og mange, mange flere sånne ord, dette var bare et lite knippe av dem. Så står vi da innenfor dette med Jakobs brev. Jakobs brev. Så kan man begynne å lure, som kirkefedrene, hvem er denne Jakoben? Hvem er denne Jakob? Og det er jo det der oppe til er interessant også, for dypet sett, man skal selvsagt behandle Bibelen fra, jeg holdt på å si, etter innfall kanskje, at det, når du leser et ord det første som rinner deg i tanke, liksom det er greit nok, så tar vi det sånn. Men det er ofte hvis vi grunner litt mer på Guds ord, så viser det seg at man har ikke tenkt så mye på realiteten. For faktum, i det Nye Testamentet er det 8 stykker som heter Jakob. Og her står ikke her at jeg er den og den Jakob av de 8. Så man må begynne, og jeg satt i dag og leste og slå på Jakob, og skal ikke ta deg med i den lange ramsa der. Men av sammenhengen så kan vi se at noen av de Jakobene, selv om de er omtalt med forskjellige etternavn, Alfeus, at noen av dem allikevel dog må være samme person. Men så kan vi for eksempel ha Jakob Zebedeus sønn. En av Zebedeus sønnen heter Jakob. Ja, kan det være han? Nei, det kan ikke være han. Hvorfor det? For han ble drept, halshogd, av Herodes. Og det finner vi i Apostlenes gjerninger 12 og vers 11. Vers 1. På den tid la kong Herodes hånd på noen av menigheten og mishandlet dem. Jakob, Johannes bror, Peter, Jakob og Johannes var jo Zebedeus-sønnene. Jakob, Johannes bror, avlivet han med sverd. Og da han så at det var jøden til behag, grep han dessuten også Peter. Det var de usyrede brødstager. Så det må ha vært en annen bror, ledende bror, ved navnet Jakob, som ikke var Johannes bror. Det Jesus tok jo med seg ofte disse 3, Peter, Jakob og Johannes, opp på forklarelsesberg og inn og vekt opp Jairus datter og liksom sånn dypere inn i Edens hav. Forskjellige ting som det var 3 betrodde. Men denne ene kan ikke, som han skrev Jakob, skrev, kan ikke være altså Johannes bror. Sånn som det fremgår det, så ser vi at det er en Jakob som tildeles en også fremtredende plass. Ut fra ordlyden i Bibelen, Apostlenes gjerninger 12, vers 17, så er det at Peter kommer jo ut av fengselet da. Engelen har fridd han ut, og det er tidlig på morgenen før det er lyst. Og allikevel er jo menigheten i bønn til Gud for ham. Og samlet der, og tjenestepika, som hadde merkverdig navnet til en tjenestepika, hun heter Rode. Det er jo ikke akkurat det mest karakteristiske navnet tjenestepigget skulle ha, heter Rode. Men hun kom nå ut og trodde det var et gjenferd som stod og banket på døra. Men da står der at Peter vinket da til dem med hånden og sa at de skulle tie stille.
Og han fortalte hvordan Herren hadde ført han ut av fengselet og sa, «Fortell dette til Jakob og til brødrene.» Så gikk han bort og dro til et annet sted, altså Peter dro et annet sted. Og de lurte på hvor det var blitt av han. Men dette kapitlet begynner jo med, i det første verset, at Herodes avliver Jakob. Så når Peter sier, gå og fortell at Jesus kommer ut av fengselet, gå og fortell det til Jakob og brødrene, så må jo det være en annen Jakob. Og det må være en Jakob som har en spesiell fremtredende plass. Siden han nevner Jakob og brødrene, da må Jakob på en måte ha en lederfunksjon utifra det en i hvert fall kunne tenke seg. Så kan du si at noen sier da at det var Jakob Alfeus sønn, for i Matteus 10 og vers 3, når Matteus nevner opp navnene på Jesu 12 apostler, så sier han i oppregningen Philip og Bartholomeus, Thomas og Matteus, tolleren, Jakob Alfeus sønn og Lebeus med tilnavnet Tadeus. Så leser vi bare for å ta sammenhengen i Galaterbrev 2, 9, hvor Paulus redegjør for sitt møte med brødrene i Jerusalem, så sier han at da de fikk vite om den nåde som var meg gitt, da ga Jakob og Kefas og Johannes, altså Jakob og Peter og Johannes, de som hjalp for å være støttende, meg og Barnabas samfunnsånd, at vi skulle gå til hedningene, men de til de omskårne. Hvorfor kunne ikke da denne Jakob være Alfeus sønn? En av Jesu, det er to av Jesu disipler som heter Jakob, ja? Det er to av Jesu disipler som heter Jakob. Kanskje til overmål tre. Men vi skal ikke gå inn så på det, men den ene av Jesu disipler var jo Zebedeus sønnen Jakob, Peter, Jakob og Johannes. Og han er det altså ikke som har skrevet dette brevet, for han ble jo halshogd. Så er det Jakob Alfeus sønn, er det han? Eller er det det at det er en av disse Jakobene blant Jesu apostler som heter Jesu bror, som Bibelen betegner som Jesu bror? Alle de 12 var Jesu brødre. Ikke sant? Åndelig. Men i den sammenhengen som det er tatt ut, så skjønner vi at her er det ikke at det snakker om Jesu åndelige bror, men Jesu kjødelige bror, som hvilket vil si hans halvbror, hvilket vil si i vår teologi, så var han ikke engang halvbror, men de var født av den samme mor. Men det er ikke slik at alle sammen hadde samme mor, mens Jesus hadde den hellige ånd til far. Det var, jeg tror i hvert fall av hele mitt hjerte, at Gud la et befruktet egg inn i Maria. For i Galaterbrevet 1 og vers 19 så skriver Paulus da om sitt møte med disse brødrene i Jerusalem. Så skrev noen annen av apostlene så jeg ikke uten Jakob, Herrens bror. Ikke sant? Og når han skriver Herrens bror, så skriver han ikke Jesu bror. Hadde det vært Jesu bror, så kunne man tenke hans jordiske navn var Jesus. I kjøtt og blod heter han Jesus. Men han skriver Jehovas bror. Ikke sant? Herrens bror. Grunnteksten på gresk sier jo ikke Jehova, men når det Nye Testamentet ble oversatt til Septuaginta, til gresk, så ble ordet Jehova erstattet på gresk med Kyrios, men det er akkurat samme navn som da betyr Herren, Herren. Og i det Gamle Testamentet så ble det oversatt med akkurat, gikk fra min fatter. Men de hadde sånn respekt for dette tetragrammet J-H-V-H, at de tog ikke skrive det. Så de kalte han for Adonia, ikke sant? Som da, men det, vi skal ikke komme inn på de tingene, det er bare forstyrret. Så denne Jakob, som da er Jehovas bror, eller Jesu bror, ifølge Paulus i Galaterbrevet 1,19, det er antagelig han som har skrevet dette brevet. Men hvis denne Jakob, som er Jehovas bror, som er Jesu bror, jeg er klar over at dette kanskje kan virke tørt og kjedelig, men jeg bare sier det for at av og til så må vi lese Bibelen, og ikke bare som en annen plankekjøring. Men jeg sier det er 8 Jakober, og jeg har stilt spørsmålet, hvem av disse 8 mener du er skrevet brevet? Så kan jeg nesten garantere at ingen har tenkt på det. Derfor kan det være nødvendig å tenke litt, hva står det i denne boka?
Det er ikke bare sånn plankekjøring at den første tanken som kommer, den bare griper man og henger seg på. Bibelen er mer innviklet, Bibelen er mer dyptpløyende som så, hvor man må granske og ransake for å finne ut hva er sannheten i det. Det er vi sikkert enige. Så, for hvis denne Jakob, Herrens bror, er Jesu familiebror i familien der, Josef og Maria og disse barna, både brødre og søstre, da må det ha skjedd noe med han. For Johannes skriver i det 7. kapittel og det 6. verset fra et møte hvor fariserene opponerte mot Jesus og mente at han var en vranglærer og forfører, så står det for heller ikke hans brødre trodde på ham. Så der har vi altså en som har skrevet brevet som i utgangspunktet ikke trodde på Jesus engang. Han trodde jo selvsagt på han som en mann i gata, men ikke på noe mer enn det. Og hvis du tar Matteus 13, vers 55, det samme som står i Markus 6, 3, så er det at de sier om Jesus at det er ikke noe merkeverdig med han. Er ikke dette tømmermannens sønn? Heter ikke hans mor Maria og hans brødre Jakob og Josef og Simon og Judas? Så at Jakob i utgangspunktet var iblant motstanderne, som i hvert fall forholdet seg til venns med de andre fariserer og saduserer, i hvert fall sa at vi tror heller ikke på han. Det er ikke noe spesielt med han. Vi har vokst opp med han, det er ingenting med han. Så fremgår det av teksten. For der står i Matteus 12, vers 46-50, at mens han, altså Jesus, enda talte til folket, se, der sto hans mor og brødre utenfor og søkte å få han i tale. Da sa en til ham, se, din mor og dine brødre står utenfor og søker å få deg i tale. Men han svarte den som sa det til ham, hvem er min bror, og hvem er mine brødre? Og han rakte sin hånd ut mot sine disipler og sa, se, det er min mor og mine brødre. For den som gjør min himmelske faders vilje, han er min bror og søster og mor. Når han da rakte ut handen over sine disipler, så var det utover 70, det var ikke utover de 12. Det var de 70 som var disipler, de 12 var apostler. Men her rekker han sin hånd utover disiplene, og sier, her har jeg de. Her har jeg de som er mine brødre. Så sånn er de. Så den som gjør min himmelske faders vilje, han er min bror og min søster og min mor. I Markus 3, vers 21, så står der noe veldig sterkt. Der står, og da hans nærmeste fikk høre om det, gikk de hjemmene fra for å få fatt på ham, altså få fatt på Jesus og få hanket han hjem igjen. For de sa, han er fra seg selv. Med andre ord, det har ramlet for gutten. Så de prøvde å gå inn i møtet og hanke han ut, og dra han med seg hjem, for de sa, det hans nærmeste, da inkludert Jakob, sa at det har gått over styr for den fyren. Han er fra seg selv. Og det var nettopp i det samme kapitlet som Markus skriver dette i det 31. verset, så kom hans mor og hans brødre stod utenfor og sendte bu, og han svarte, hvem er mor og min brødre? Det er den som gjør Guds vilje, han er min bror og søster og mor. Men, så er det vi ser, noe som skjer, og det er at etter Jesu død, så er både mamma og søskene med og tro på han. Så det har skjedd noe med fader Jakob, det har skjedd noe med Jakob i mellomtiden. For vi ser etter oppstandelsen, så ser vi at etter oppstandelsen så skriver Paulus hvem Jesus viste seg for. Og i 1. Korinther 15, vers 8, deretter ble han sett av Jakob, deretter av alle apostlene. Han ble sett av Jakob. Og når han sier Jakob, så er det allerede slått fast at det er en i apostelflokken som heter Jakob. For han ser ikke han ble sett av en av de 8 Jakobene som er nevnt. Og hvis det hadde vært sånn, så måtte han ha nevnt hvem det var. Men det fremgår av det. For når du leser Apostlenes gjerninger 1, vers 13-14, og de var kommet dit, da de var kommet dit, gikk de opp på den sal hvor de hørte til, både Peter og Johannes, og Andreas og Philip og Thomas og Bartholomeus og Matteus,
Jakob, Alfeus sønn, Jesu mor og hans brødre, og Simon Ivron og Judas Jakobs sønn. Det nå på øvre sal og venter på pinsens ånd skal falle. Og da er det stå her at de gikk opp der på denne salen som de holdt til. Og hvorfor holdt de til der? De holdt jo ikke vanligvis til der, men de holdt jo til der under nadværsmåltid, som hadde vært umiddelbart på den 14. dagen i måneden Nisan, i påska. Og nå er vi altså kommet, 40 dager lenger frem, og Jesus har skilt seg fra dem, opprykkelsen fra Oljebjerget, og nå er de i 10 dager, inntil at ordet 50 pentekost på hebraisk, altså dette 50-tallet ble oppfylt, og de siste 10 dagene så går de opp på den samme sal som de hadde nadværen, og så derfor så det en sal hvor de holdt til, både den og den og den, og da så det Jakob og Jesu mor, Jakob Alfeusen, og Jesu mor og hans brødre. Derfor må denne Jakob som er iblant Jesu brødre være en annen. Og Simon Ivren og Judas, Jakobs sønn, alle disse holdt samdrekte ved i bønn sammen med noen kvinner og Maria. Josevius Flavius, som har skrevet om den hellige krigen og Israels historie rundt på denne tiden, etter oppdrag fra den romerske keiseren, ble tatt til fange og skriver det. Det er interessant, jeg har hatt den boka i mange år. Skriver at Jakob, han var lederen for menigheten i Jerusalem. Og han var, skriver Josefus, bror av han som de kaller Kristus. Se? Så det er tilkjennighet at han som har skrevet Jakobs brev, er Jesu Kristi, man skal si, kjødelig bror. Så vi ser at Jakob er blitt leder for menigheten i Juda og Jerusalem. Det ser vi, hvis du leser Apostlenes gjerninger, hvor Peter sier, fortell dette at jeg kom ut av fengselet. Fortell det til Jakob og til brødrene. Ikke sant? Så er det Apostlenes gjerninger 15, og der står det i det 13-21 verset. Og der de hadde holdt opp å tale. Du vet, det var en krangel og ordskifte der, en heftig ordskifte, da Paulus og Barnabas kommer opp etter å ha grunnlagt menigheter i Lille Asia. Og disse her jødene, og de judeakristne, ikke ville tro at man kunne bare rett og slett automatisk tro at hedninger skulle høre med til menigheten. Derfor så kommer de og sier at det er noe galt her. De kan ikke være skikkelig kristne hvis de ikke de omser og ser byder og holder Mose lov og sabbat og alt dette her. Så står det at de krangler, men der står da de hadde holdt opp å tale, tok Jakob til ordet. Jakob tok ordet. Han var en talsmann og en som førte ordet under åpenbarelse. Og han siterer da dette profetiske ord fra Amos 7. kapittel. Dette kom til ham. Dette ord som er lagt der uten at noen har forstått noe av hva denne profesien drev seg om. Men her er det at han sier da Simon. Han sier, brødre, hør på meg. Hør på meg. Simon har fortalt meg hvorledes Gud fra først hadde omsorg for å få et folk av hedninger for sitt navn. Og dermed stemmer profetenes ord overens, således som det er skrevet. Og det er skrevet i Amos 7. Så skriver han, deretter vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids fallende hytte og det nedbrutte av den. Vi er atter oppbygge, og jeg vil igjen oppreise den for at alle andre mennesker skal søke Herren. Alle andre mennesker enn jøden da, ikke sant? Ja, alle hedninge folk. Så mitt navn er blitt nevnt over, sier Herren som gjør dette, som er kjent av han fra evighet av. Veldig stert ord. Han sier, disse menneskene som er utvalgt og kjent av han fra evighet av, de er hans navn nevnt over. Hvorfor? For de er skrevet inn i livets bok i lammet. Hans navn er nevnt over dem. Det er det som er at de er innskrevet i livets bok i lammet. Hans navn er nevnt over dem. Fra evighet av. Derfor mener jeg, skriver da, sier Jakob da, at vi ikke skal gjøre det tungt for dem av hedningen som omvender seg til Gud, men skrive til dem at de skal avholde seg fra avgudenes urenhet, fra hor og fra det som er kvalt og fra blod. For Moses har fra gammel tid, ja, vi i hver by dem som forkynner ham, i det han hver sabbat oppleser synagogene. Da vedtok apostlene de eldste sammen hele meningen å velge noen menn. Iblant ser å sende dem til Antiokia, sammen med Paulus og Barnabas. Det var Judas med tilnavnet Basebas og Silas, som var høyt aktede menn blant brødrene, og de skrev således til dem, apostlene og eldste brødrene, hilser brødrene av hedningen i Antiokia og Syria,
i Kilikia. Och Kilikia. Så här är det alltså att Jakob är den som förer ordet och bilägger all den krangel som var i den första menighet med hänsyn till hedningarnas plats i Guds frälsningsplan. Och säger det är för de att de från evigheten är utvalt och Guds namn Jesus Kristus är nämnt över dem. Därför hör de med. Och där skriver han självsagt om dopen också. Att de som Herrens namn är nämnt över. Det är inte bara för evigheten. Men när tid är det man nämner Herrens namn över ett människa? Det är dopen. Det är det enaste sted du finner i Nya Testamentet. Att Herrens namn är specifikt nämnt över människor med hänsyn till att ta emot frälsen. Ja, då, i mitt namn ska de tala i tungor. Men när någon talar i tungor så står det inte att de ser för de börjar tala i tungor i Jesu Kristi namn. Här kommer tungtalen. Det där står på psykiska, det lägger sig in i händer. Ja visst, i Jesu Kristi namn. Men det är specifikt nämnt i de 7 tillfällen hvor dopen är nämnt att det är Jesu Kristi namn. Så här är det att han Jakob kom med detta. Paulus, han fick ett pålägg när han mötte disciplinerna, när apostlarna i Jerusalem. Och det är ju det han skriver om i sitt möte med apostlarna i Galaterbrevet, väldigt intressant. Andra kapitel och 9 och 10 verset, så ser han, och där de, alltså apostlarna, fick vite om den nåde som var med gitt, då gav Jakob och Kefas och Johannes, alltså Jakob, Peter och Johannes, de som hjälpt för vara stöttande, mig och Barnabas samfundsson, att vi skulle gå till hedningen med de till omskåne, bara att vi skulle komma de fattiga i hu. Och det har jag nettopp lagt vind på att göra. Detta pålägge utförte Paulus, och han kommer med det i Apostlens gärningar 21, vers 18-25. Han kommer till Jerusalem med den gaven som är samlad in till de fattiga efter den hungerskatastrofen, törkeperioden som gick över Judea, som var en katastrofal dödsepok. Och då är det de veta och sända menigheter, representant Titus, Paulus och andra, som reste runt i menigheten alltid två och två för att ingen skulle sticka av med lite av pengarna. Men de hade vittne med sig på att det belopp som var gitt, det var noterat ned, och så brakte de det vidare. Och så kommer de upp till Jerusalem när hela insamlingen är färdig. Det tog lång tid för det att de skulle bestämma sig och ställa sig för i sitt hjärta, eftersom Gud gav lycka till. Det är ju det vi läser i första Korintherbrevet kapitel 7 och 8 ut i den där. 8 och 9 och det där. Så är det att när de kommer till Jerusalem, Så där står det, den nästa dag gick Paulus med oss till Jakob. Han nämner Jakob, för det att han var den ledande broder i menigheten i Jerusalem. Gick med oss till Jakob och alla de äldste kom dit. Och då han hade hilst på dem fortalte han det som Gud hade gjort bland hedningen i hans tjänste, det ena efter det andra. Där de hörte detta pris till Gud, och så sa de till honom, du ser bror hur många foldige tusener, det är bland jöden som har tagit tron och alla nitkär för loven. Men nu har du hört om dig där ute bland hedningarna, att du lär dem alla frafall från Moses och säger att de inte ska omskära sina barn eller vandra efter de gamla sikor. Vad är det att göra? Och så föreslår de för han att han bör visa sin lojalitet, och det, allt det kan du läsa om. Men så säger han att vi har ju utfärdigat det brev ifrån apostelmöten i det 15 kapitlet, att vi ska göra det tungt för någon av de hedningen som omvänder sig och kommer med i den nya testamentet, men vi ska göra det tungt för någon av dem, men bara pålägga dem att de ska avhålla sig för avgudens urenhet, det som kallas hor då, och från avgudsoffer, från det som är, ja, från det som är kvalt och från blod, det ska de avhålla sig från. Hvis dere gjør det, sier han, nevner ingenting om sabbat og om skjærelse, ingenting. Hvis dere gjør det, sier han, så skal dere gå dere vel, leve vel, sier han. Så sånn er det. Så det er kirkeshistorien. Leste den, sier at Jakob leder menigheten i Jerusalem i 30 år. Helt til det 7. år av Neros regjeringstid, og at han døde som martyr i år 62. Kirkefader Clemens av Alexandria säger att Jesus efter sin uppståndelse, du må huske att för Golgata så har jag ju läst skriftsteder som tyder på att Jesu kjødlige brødre var motståndare han faktiskt och sa mindre pene ting, men efter Jesus stod fra de døde så läser vi att han åbenbart sig för Jakob, och där säger kirkefader Clemens av Alexandria att Jesus efter sin uppståndelse förmedlet kunskap till Jakob den rättfärdige. Han skriver
kirkefader Klemens skriver Jakob den rettferdige. Og alle kirkefedre skriver om Jakob siden at han hadde en helt spesiell stilling når det gjaldt å leve et totalt 100% duolos liv. Så til de grader at det nesten gikk på hygieneløs. Han var ikke, han ville ikke på noen måte tilpasse verden, han ville ikke holdt på å si, barbere seg. Han ville ingenting, han ville ikke vaske seg nesten. Han ville leve bare som en eremitt og bare innvie sitt liv til å ha samfunn i ånden med sin bror, eller med Jesus. Ja. Det var litt sånn før vi kommer i gang med selve brevet da.